3 er her. Dagen for luke 3. Vi får håpe at alle gode ting er 3. Med tanke på å få noe sterkt noe i denne uken. I en av disse ukene, heter det på norsk. Vi har jo da hatt de forrige dagene litt uheld med sterkest graden på disse greiene her. Vi får håpe som sagt at alle gode ting er 3, og luke 3 er der. Vi får se om det er noe artig. Riktig første gang, for en gang skyld. Haha, Windforce 6. Skikkelig julekugel. Det blir bra. Det gleder man seg til. Eller gruer seg, men på hva man syns. Jeg syns det her kan bli dessverre litt morsomt. Lakriskule er vel dette her, tror jeg. Finnes det ikke 6? 6. Mm. Veldig gode. Man kjenner jo at det er litt hint om noe sterkt nå. Jeg har kanskje svidda med smaksløkene, men veldig god. Det var den. Dessverre ikke veldig sterk. For min del. Men vi har jo flere dager forover. Ja. Ja, det var det. Ikke så veldig sterkt i dag heller. Men begynner å komme seg. Om dere har noen kommentarer, bare skriv det her nede et eller annet sted. Så får vi håpe at det blir mer sterkere jingle balls i morgen. Ha en fin dag.